Jeg fikk en flis inni skjelettet her. Inni. Det var veldig vondt. Ganske lenge siden. 2 måneder siden, tenker jeg. Den fikk jeg for lenge siden. 2 år siden. Jeg begynte å gnagge der igjen. Nei, ikke 2 år. 1 år kanskje. Det ble et arr, og så skulle jeg ta på det og klø litt på det. Og så kom det igjen. Og dette har det kommet infeksjoner av. Faktisk. Men jeg bryr meg egentlig ikke. Se her. Den klarer jeg ikke helt inn. Jeg må hjelpe støtte fra legen for å støtte. Denne har det ikke kommet infeksjoner av. Ikke infeksjoner. Denne har det ikke kommet infeksjoner av. Takk for meg. Liker. Trykk liker. Og der. Der. Trykk liker på videoen hvis du liker den. Ha det.